der ser også ut som en høvelig fisk. Jeg tror faen meg den der er større enn... Ja, så er det noe på det utras. Nei. Nei, det var en sånn type løftenapp, sant, først. Ja. Hun var ikke sånn kjempediger. Nei, vet jeg det der også. Trekk deg litt lenger fra. Men hun er nok ikke så stor som den forrige, det er hun ikke. Ja, det er sånn 30 kilo, nei, 20 kanskje. Men hun sitter ganske bra. Oi, der går hun. Der ble den fart av. Jeg så henne i Kvitøy. Men hun hadde dreggen helt inn i kjeften. Drar henne litt lenger fram. Liksom det shit i dag. Det er det som funker.